Velkommen til en kort demonstrasjon av hvordan du bruker offentlige nøkler sammen med PuTTY for å logge inn på en Linux-maskin, altså med SSH. Jeg antar at du allerede har installert PuTTY, altså versjon 0.63-installeren som inneholder alle programmene du trenger. Og jeg skal logge inn nå med PuTTY på min testserver, bare for å vise at jeg må bruke passord som vanlig. Det vi skal gjøre nå, det er å bruke offentlige nøkler i stedet for. Det er sikrere, og det kan spare deg en del arbeid hvis du velger å bruke et nøkkelagentprogram som gjør at du bare skriver inn passordet for nøkkelen din en gang i stedet for SSH-passordet ditt hver gang du logger inn på serveren. Før vi forlater serveren, så skal jeg lage den mappa hvor den offentlige nøkkelen blir lagret av. Det er .ssh, og den lager du hjemmeområdet ditt, og filer som inneholder de nøklene som er godkjent, den heter da selvfølgelig Authorized Keys. Den åpner du i Nano, og så skal vi etter at vi har laget nøkkelen lime den inn der. Så det er det vi klarer der, og så går vi i det programmet hvor vi genererer nøkler, og det heter PuTTY-gen. Generer nøkkel, beveger litt rundt for å skape litt tilfeldighet. Og så må vi anbefales til i alle fall sterkt å sette et passord på nøkkelen. Hvis du ikke setter et passord på den private nøkkelen, så kan hvem som helst som får tilgang til datamaskinen din også komme inn på serveren. Nå skal det jo sies at du bør ha et godt passord på datamaskinen din også, men for å være helt sikker så gjør vi det. Så lagrer vi den, for eksempel i mine dokumenter. Jeg kaller den bare test key. Og så må vi lime inn den offentlige nøkkelen. Det er det tekstfeltet her oppe. Kopiere alt sammen. Gå til Nano og lim det inn med høyreklikk. Da ser du at det er en linje. Da kan du lagre. Og nå er du egentlig klar. Det eneste du må passe på er rettigheter, så derfor så gjør vi sånn. Du trenger ikke skjønne hva det her betyr akkurat nå, du bare gjør det. Men det begrenser tilgangen til den fila som beskriver hvilke nøkler som er godkjent. Du logger ut fra serveren din. Du lukker nøkkelprogrammet. Så finner du mappa hvor du har den private nøkkelen. Og så klikker du på den, og da vil nøkkelagentprogrammet til PuTTY åpnes. Så da var det i mine dokumenter, der har vi en. Dobbeltklikker jeg på den, så blir jeg spurt om passord. Sånn. Og det programmet det går i bakgrunnen, og så kan jeg prøve å logge inn med PuTTY på testserveren min igjen. Jeg skriver brukernavnet mitt, men ikke passordet. Dere ser at det står Authenticating with Public Key from Agent. Hvis jeg logger ut igjen, starter opp PuTTY, testserver, brukernavn, noen gang. Så lenge den nøkkelagentprogrammet går i bakgrunnen, så slipper du å trykke passordet ditt. Lykke til!